president. Jeg vil stille følgende spørsmål til kultur- og kirkeministeren. I Høyre og Fremskrittspartiet sine alternative budsjetter for 2013 så kutta begge partier over 100 millioner kroner i pressestøtter. Det er kjent at mange aviser sliter, og kutt vil svekke mediemangfold og den demokratiske debatt. Rogalands avis går fra 6 til 3 utgaver i veka, og redaktøren sier et kutt i pressestøtter vil være umulig å håndtere. Bekymrer denne utviklingen statsråden? Vidvei. Ærede president, det er riktig at regjeringen ønsker å legge om og redusere mediestøtten. Dette er klart uttalt i regjeringens politiske plattform. Her har vi også sagt at det er et mål for regjeringens mediepolitikk å legge til rette for god nyhetsproduksjon og et bredt anlagt offentlig samtale i fremtidens digitale mediesamfunn. Jeg mener at disse to ambisjonene ikke står i konflikt med hverandre. Med andre ord så er jeg uenig i premisset i spørsmålet fra representanten Liadal om at et hvert presse- eller støttekutt vil svekke mangfoldet og den demokratiske debatten. Pressestøtten den har bidratt til å opprettholde et avismangfold i Norge. Dette mangfoldet det kan vi være stolte av, det tror jeg Liadal og vi kan være enige om. Og et mediemangfold har en samfunnsmessig verdi som tilsier at vi fortsatt skal ha støtteordninger for denne sektoren. Og det er viktig for meg å understreke at regjeringen derfor ikke har noe prinsipielt imot mediestøtte. Når det er sagt, president, så er det et mål for regjeringen å redusere pressens avhengighet for statlige støttetiltak. Selv om vi har lange tradisjoner for å leve med en statssubsidiert kritisk presse i Norge, så vil stor avhengighet av statsstøtte virke konserverende for bransjen. I en dynamisk og tilpasningsdyktig bransje, så må utvikling styres av aktørene selv, og ikke av statlige virkemidler. Regjeringen ønsker derfor å redusere nivået på produksjonstilskuddet. Samtidig så skal vi se på innretningen av mediestøtten for å sikre at tilskuddet treffer er mest mulig målrettet og effektivt. Dette vil også redusere konsekvensene av en budsjettreduksjon for mottakere som har et reelt behov for tilskudd. Jeg mener derfor, president, at pressestøtten kan reduseres noe uten at det vil få negative konsekvenser for mangfoldet. Hvordan vi skal gjøre dette, det vil vi komme tilbake til, blant annet i budsjettsammenheng. Liadal. President, jeg vil takke statsråden for svaret. Som sagt så vet vi ikke enda hva budsjettet til regjeringen vil inneholde, men vi da tar sikte på at de følger opp det de har sagt i forhold til pressestøtten og eventuelt en nedtrapping av den. Hva vil statsråden i den forbindelse gjøre for å sikre avismangfoldet i Rogaland som et eksempel? Statsråd Vidvei. Ja, det som er viktig for meg å understreke, det er at regjeringen med vil sikre at et kutt i en eventuelt i mediestøtten, det ikke vil få negative konsekvenser for mediemangfoldet eller den demokratiske debatten. Det er veldig viktig for oss å få understreke. Og det er jo ingenting å legge skjul på at mange av mediene i dag er i en veldig vanskelig situasjon. Det er jo, de befinner seg i en svært krevende situasjon med periodevis krevende fordi det er fallende opplag, fallende annonsinntekter og ikke minst også umodne digitale forretningsmodeller. Men det er også veldig viktig her at det er opp til de enkelte mediene også å tilpasse seg den nye hverdagen. Regjeringen skal sikre at de har gode rammebetingelser, men jeg kan ikke se at noe kutt i mediestøtten eventuelt skulle være eneste årsaken til at de skulle måtte slite. Liadal. President, jeg takker statsråden for svaret. Vi hører mange redaktører og leser i avisene at mange aviser står overfor kanten på stupet.
Vil statsråden gå i en dialog i nær fremtid med redaktørene og avisbransjen for å sikre at de ikke nå dette utforbi stupet med ønsket politikk for fremtiden fra regjeringen? Statsråd Midtvei. President, avisene befinner seg i en krevende omstillingsfase. Det tror jeg at vi kan være enige om. Hvorvidt avisbransjen kommer til å takle denne overgangen, er imidlertid ikke først og fremst styrt av nivået på produksjonstilskuddet. Det tror jeg er veldig viktig å understreke, men det er i hvilken grad de har til å gjennomføre de nødvendige omstillingstiltakene som en digitalisert mediehverdag krever. Og her kommer vi til å bidra, president. Vi er opptatt av, som den forrige regjeringen også var, i forhold til en plattformnøytral pressestøtte. I tillegg så har vi et veldig sterkt fokus på å prøve å få harmonisert momssatsen for papiraviser og e-aviser. Og det mener jeg er et veldig også viktig tiltak for at avisene kan se en møte den krevende utfordringen som de faktisk står overfor i dag.